Hey Paul, let's go over there. Point out. Let me look. I'm going to put my foot in the air. Off your foot. Oh, that's cut. Off your foot. Oh, shit. Det var kommast en bilfrys nu. Det är en år. Jag skulle inte göra det. Jag får fan ingen buss. Jag får stänga sig en buss. Det är så jävla bra fyr. Fan, vad hjälper du mig? Jag kan snart. Det är inte hjälp mig. Fan. Jag är bort i Roma. Jag kan snart. Du är en pare, men det är en pare. Det er nesten å hjelpe når dere slipper ut i sin. Jeg kommer snart. Jeg kommer snart. En. Nei, ikke hjelp deg. Seriøst. Tre. Hei! Hva er var du begynner? Når du ikke kan si etter deg, når du begynner. Jeg prøvde å bli fart, ok? Sorry, unnskyld. Nå skjønner jeg. Nei, kom. Petter! Følg meg! Hvor er han? Han følger jo midt i der. Skal jeg hente den? Hvor er vi skal? Skal vi dit? Ja, vi skal til bunnbrød der. Gule bunnbrød. Hvis vi går hente den. Mo! Petter, din skjøge!